postmann Pat, postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Alltid tidlig ute på sin postmannsrute har han all posten med seg i sin bil. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Pat skal kjøre bil han, og det er med et smil han drar av sted i sin bil med dagens post. Alle mennesker kjenner bilen hans. Små og store smiler når han vinker til dem. Noen lyder kjenner de godt, sånn som bank, ring. Han har brev til deg. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt. Pat skal kjøre bil han, og det er med et smil han drar av sted i sin bil med dagens post. Drar av sted i sin bil med dagens post. Drar av sted i sin bil med dagens post. Det var vår i luften i Greendale. Og Pat var allerede i gang. Den deiligste duft av blomster bølget inn gjennom bilvinduet. Det var ikke mye post i dag, så han hadde tid til en pause. Åh, dette var skjønt. Kom da, miss. Strekk litt på potene. Hvem har vi her, da? God dag, frøken Hubbard. God dag, Pat. En fin dag å male på. Pat, lerretet mitt! Fort, fort, ta det! Jeg skal hente det. Takk skal du ha, Busk. Dette blir nok et livlig bilde. Vær så god, frøken Hubbard. Like fint. Tusen takk. Dette er et meget viktig bilde til Garner-utstillingen. Det er utlyst en premie i avisen, en ganske stor premie, tror jeg. Bare tenk på det, du. Ja, det har ikke jeg sett. Jeg har vært for opptatt med å sortere post til å lese avisen. Skal vi se. Ingen dårlig begynnelse. Vel, er det liksom, jeg mener, alt det gule, man må liksom myse. Nå, Pat, hva syns du om det? Jeg tror vinden prøver å male deg. Dette nytter ikke. Jeg får heller gå hjem og male en vase med blomster på kjøkkenbordet. Dagen etter var Pat ute og kjørte igjen. Det var en pakke til Ted. God morgen, Ted. God morgen, Pat. Jeg håper du har en pakke til meg. Det har jeg, og den ser veldig spennende ut. Spennende? Jo, skulle jeg tro. Det er noe snudd pipperi til denne lille artig-saken som jeg laget til utstillingen i Pancaster. Jeg skulle gjerne ha deltatt der, men jeg tror ikke jeg kan lage en liten artig-sak. Jo, man kan stille opp med alle mulige slags ting. Du kunne jo prøve å male litt. Jeg har massevis av bokser med rester i. Hadde vært fint å få brukt opp. Jeg så frøken Hubbard stå og male i går. Det ser ut som noe ordentlig søl. Særlig når det begynner å blåse. Det du trenger er en fin leirklump. Ja, det er nok mer min stil. Men hvor får jeg tak i noe sånt som en leirklump?
Jeg har en boks med noe spesialgreier som skal være veldig likt leire. Jeg fikk en prøve på det. Jeg har ikke tid til å rote med det selv, så du må gjerne prøve, hvis du vil. Ja, ja, gjerne det. Ja, dette her skulle være mer enn nok. Husk å lese bruksanvisningen. Takk skal du ha. Men hva er det du lager for noe? Hva er den til? Jo, altså, ja, dette må du ikke si til noen, Pat. Det skal være en hemmelighet til utstillingen åpner. Dette her har ingen sett maken til. Den blir drevet av vind, skjønner du. Det er derfor jeg har denne vifta her. Bare se. Jeg må nok gå. Jeg har fått vind i dag, så det holder for en god stund. Ha det bra. Ha det, Pat. Hva med en mus av leiremis? Det hadde vært fint, hva? Ved postkontoret i Greendale. Hva er det de sier om... Stod folk og pratet. Hallo der. God dag, Pat! Om kunstutstillingen. Så vidunderlig at vi skal ha kunstutstilling her i nabolaget. Sist jeg malte, så det var... Jeg malte gjæret rundt kasernen. Det var noe forferdelig søl. Da jeg var ung pike, så var jeg meget flink i håndarbeidet. Broderier og den slags. Nå kan jeg ikke holde i en pensel engang. Det er denne reumatismen, vet du. Ja, jeg forstår. Jeg må få sortert all denne posten. Julian har noen fine ting. Da jeg var i det militære, vi så var jeg veldig flink til å pusse gevær. Ti stille med dere! Hør nå her! Jeg må sortere denne posten, og hvis dere vil ha et godt råd, så bør dere gå ned og snakke med herr Pringle nede på skolen. Kom igjen! Pass opp for trinne! Modell? Nei, det var puter, korsting. De er litt falmede nå. Hallo, fru Goggins. Vet du om... Hvis det dreier seg om denne evindelige kunstutstillingen? Nei, Pat, jeg vet ikke. Hele Greendale er jo helt forstyrret på grunn av den. Og jeg er lei av å svare på dumme spørsmål. Dessuten er det kommet mye post, så det er ikke tid til noe småprating nå. Takk, fru Goggins. Morgen da, Pat. Jeg tenkte jeg skulle prøve meg på noe. Bare vent og se. Pat hadde en fredelig kveld hjemme. Sara var i kvinneforeningen. Julian gjorde lekser. Og Pat satt og leste avisen. Men så kom han på noe. Jaha. Hva skal jeg lage? Først og fremst må jeg få det ut av spannet. Hva står det her? Ted har jo sølt maling på det. Holdes varm, blandes med en liten mengde vann. Resten kan jeg ikke se, men blås i det. Oppsann. Uff da. Usj, det er levende. Hjelp! Det er mer som lim enn leire. Ops. Oh. Du store tid. Her må visst noe gjøres. Nei og nei. Vekk med deg da. Neste morgen ringte Pat til Ted. Hallo. Hallo, Ted. Er det deg, Pat? Hvordan går det? Jeg fikk litt problemer med den leiremassen du ga meg. Hvorfor hitte sengetid med å gjøre rent etterpå? Hva lagde du da? Det eneste jeg lagde var et forferdelig søl. Du skulle bare ha hørt hva Sara sa da hun kom hjem.
Du må følge bruksanvisningen, Pat. Jeg skal se om jeg kan finne en brosjyr om det. Jeg vet at jeg har en. Et eller annet sted. Pat var nødt til å prøve seg en gang til. Og etter hvert begynte det å ligne på noe kjent og kjært. Miss ble veldig nysgjerrig. Endelig kom dagen da kunstutstillingen skulle åpne. På vei til Georg Lancaster begynte bilen til Pat å lage noen merkelige lyder. Georg hørte bråket og kom for å se hva det var. God morgen, Georg. Hva er det som har skjedd her da? Jeg vet ikke. Den bare streiket. Vi får ta en titt da. Jeg har litt grann peiling på motoren, skjønner du. Sam Waldron kom kjørende. Hei, Sam. Hallo, Pat. Er noe galt? Hovedledningen til eksosbåta, den er grei, den. Men fordeleren ser ikke bra ut. Å, Pat, disse plugger er jo møkkete. Skal vi se. Det er ikke noe gærent med bilen din. Det er bare det at den går ikke på luft. Du har gått tom for bensin. For en tosk jeg er. Og nå rekker jeg ikke utstillingen heller. De skal kåre vinneren i eftermiddag. Se her. Du kan få litt bensin av meg. Ja, det skulle være nok til at du kommer deg ned til landsbyen. Takk skal dere ha. Ha det bra. Ha det bra. Ha det bra, Pat. Bilen gikk mye bedre med bensin på tanken. Men bare en kort stund. Uffa meg. Nei. Kom igjen, miss. Vi må nok gå resten av veien. Pat var ganske andpusten da han kom til skolen. Han så ikke noe til dommeren. Hallo, alle sammen. Hallo, Pat. Kom jeg for sent? Hallo, Pat. Der er Sara. Hallo der! Pat, kom hit. Hun sto og så på Pats modell av Miss. Noen hadde festet en lapp til den. Hallo, Sara. Hva er det? Spesialpris? Greendale-utstillingen? Det er en helt spesiell pris, Pat. Noe med at modellen din reddet utstillingen. Jeg trodde ikke at modellen min... Vent litt. Det er noe som mangler. Halen er jo borte. Jeg ga den en fin buskete hale. Pat? Hallo, Ted. Kan du komme hit litt? Er det oversvømmelse? Ja, vi hadde en lekkasje. Ser du det røret? Det er en fin leiklump som jeg har pakket rundt røret. Det er halen til Miss. Kaltvannet får leiren til å stivne, så den er ypperlig til å tette lekkasje med. Uten den så måtte vi ha stengt utstillingen. Jeg synes at Miss har fortjent førstepremien. Ja, uten henne så kunne vi ha blitt oversvømt. Hun er en førstepremiekatt, vår lille Miss. Postmann Pat, med sin svarte og hvite katt.